Vi hører på radioen at det er en patrulje som trenger akutt bistand. Som diffus melding fra patruljen om at de trenger hjelp til en pågripelse. De ønsker å kontrollere en person som har vært veldig aggressiv, veldig utagerende. Gjerningspersonen ligger på bakken. De har ikke kontroll på han. Olav springer fram. Han er jo fullstendig ukontrollerbar, så vi må jo få på han håndjern. Så har vi kontroll på venstre hånda, og har du kontroll på foten? Ja. Ta så og reise opp. En, to, tre. Sånn. Ja. Det blir for vatten når du kommer inn. Jo. Han har også blitt pepret med pepperspray. Og det var i forbindelse med at han har trua tjenestemannen med kniv. At han skulle trekke kniv mot den. Har du noe på deg nå? Har du noe sprøyt? Denne personen her ble tilfeldigvis skjedd i nærheten av en bensinstasjon. Patruljen ønsket å kontrollere den. Og det var med bakgrunn i at vi har letet etter den 2-3 uker tidligere. Fordi at han ønsket vi å få fengslet, og det var gjort klart en fengslingssak på han. Hør jeg snakke til deg nå. Har du noen sprøyter eller noen spisse gjenstander på deg? Hør jeg. Hva er det vi sover? Hør hva jeg sier til deg. Hør hva jeg sier til deg. Har du noen sprøyter eller kniver opp eller noe sånt? Bruk dette sånn, for faen! Nei, men da så hører jeg til når jeg snakker! Vi får etter hvert satt på håndjern på han. Til tross for det så er vedkommende veldig utagerende. Spytte, sparke og er pågrepet enn før, men aldri i den sinnsstemningen som en var i her. Faen, jeg er idiot, eller? Satt deg inn. Satt deg inn. Faen, altså, jeg skulle huske! Hvor er faen turken? Personen her, han gikk jo på et eller annet stoff som ikke var helt bra for Hedas. For han var jo helt rabiat hele turen inn. Og i tillegg, når vi kom inn i arresten, så måtte det være flere mann på han til å bære han inn. Faen, ikke velger den! Hvis du setter deg i ro nå, så skal vi få ordne deg. Faen, altså. Det er sånn, det skal jeg få vært. Du er trygg på det! Ja da, det skal vi få lov til, vet du, men... Ja, det skal vi igjen til en gang mer. Vi fikk også høre når han ble transportert til fengselet dagen etter. Da hadde han blant annet bitt en polititjenestemann i armen.